Hei, jeg heter Jan Erik og er historielærer. Nå skal vi se på overgangen fra det vi kaller mytos til logos i antikken. Vi skal se litt på hvordan, hvordan fortiden former oss som mennesker. Og det er spesielt det som skjer i den greske antikken, det er med og preger oss også i dag. Og vi skal se videre på hvordan da demokrati i antikken og demokrati i vår tid har, for så vidt, har noen referanser, og prøve å forstå hvilke muligheter da antikkens mennesker hadde. Hele bronsealderkulturen, og for så vidt langt inn i den greske antikken, så var det da mytene som forklarte hvordan verden og samfunnet hang sammen. Og det er spesielt i denne greske mytologien at gudene, kan si, opptrer som aktører, og heltene er da, altså gir oss da retninger på hvordan vi skal være mot hverandre, og hvilke kvaliteter et menneske skal ha. Og det var som sagt mytene som da forklarte verden og forklarte samfunnet. Men etter hvert så kommer det en periode med naturfilosofer, hvor da man begynte å tvile på utgangspunktet som mytene og sedvanene ga, men valgte heller å bruke logikk og fornuft som forklaring til å forklare da forhold i naturen. Så vi ser en dreining, det tar jo lang tid dette her, men en dreining fra myter til logos som forklaring. Eksempelvis er dette her da en tegning av Odysseus' reise hjem fra Troja. Den skulle ta mange år. Og på den reisen så møter han jo akkurat uhyrer, guder, altså alle, kan si, implementerte mennesker i gudeverden på en måte deltar på denne reisen da. Og det samme gjelder Iliaden, som er da når grekerne reiser til Troja for å befri Helena, som da er røvet. Logos. Hvorfor kommer på en måte logos-tenkningen? Og det er jo knytta til utviklingen av polisene. Og det at folk ble samla på torget, at man handla, at man utveksla ideer. Og etter hvert som vi får et demokrati, eller demokratiske institusjoner, så stilte det større krav til enkeltpersonen og borgerne til å bruke fornuft og rasjonell argumentasjon i den diskusjonen. Og derfor så blir, kan si, en sånn litt mer kritisk tilnærming til gamle fortellinger og sedvaner, det blir da utfordra av logikken. Naturfilosofene var da de første som brøt med mytenes forklaringer. Og de stilte da spørsmål som vi stiller oss også i dag. Eksempelvis, hva er verdens urstoff, eller hva er alt i naturen bygd opp av? En som påsto da at dette vann var en som heter Thales. Men han kunne da på en måte logisk argumentere for at vann finnes i mange former, som gass, is, rennende vann. Alt bestod på sett og vis av vann. Så det var hans forklaring. Så var det andre da, som da mente at naturen består av fire elementer, ikke bare vann, men ild, jord og luft, og argumenterte for seg. Et annet spørsmål som de var opptatt av, og det så de jo, folk blir født, lever og dør. Det samme gjaldt planter.
Så hva det som gjør, altså hva forandringen, hva det som gjør at vi eldes eksempelvis da? Og da var det en som mente at det måtte finnes et eller annet da, i oss som måtte være ubestemt, ubegrenset og ha alle muligheter i seg. I dag så vil jeg kanskje si at det kan være genene, uten at de kunne bruke sånne begreper. Det samme i alt for så vidt andre forhold i naturen, som Demokrit, som hevdet at verden består av udelige partikler, altså det minste, og det kalte den atmos. Så dette her igjen så går det på at det er i hvert fall logiske forklaringer. Eller fantes det noen forhold i naturen, eller fantes naturens lover? Og Pythagoras, eller pythagoreerne, de mente at verden bestod av tall, altså, og forhold, altså det kunne illustreres matematisk. Andre mente at alt fløt, og det kunne man jo for så vidt se, altså det med aldringsprosessen igjen, men at det fantes en konstant, og det lå da på en måte i naturlovene. Altså det er lovene som er det konstante, og det andre flyter. Uansett disse hypotesene som de kom med, da, som Thales, Demokrit og andre, de lar seg jo da ikke bekrefte. Men senere så har man jo på en måte fått teknologi og instrumenter som gjør det mulig å vise det at de var inne på noe, men de kunne ikke bekrefte det. Fordi at disse her, de tenkte seg til gjennom sine observasjoner og bruk av fornuften. I takt med at, spesielt da i Aten, at demokrati i Aten blir etablert, så begynte også filosofiske spørsmål om samfunnet og hvordan leve i samfunnet, moral og for så vidt også kunsten, altså diskusjoner om det. Og et spørsmål er jo da, hva er det gode liv, eller hva er meningen med livet? Da har du for så vidt to posisjoner. Du har da det vi kaller kulturrelativistene, som blant annet er da mange av disse sofistene, altså den type lærere som lærte Atens borgere og andre, retorikk og hvordan overbevise i forsamlinger og i demokratiet. De hevder at mennesket er målestokk for alle ting. Det betyr at det finnes, ifølge de, ingen moral. Den skapes i den kulturen man lever i. Og det kan jo forklare litt alle forskjellige typer lovverk og normer som gjelder i ulike samfunn. Mens Sokrates, han mente at det fantes en allmenngyldig moral. Og hvis man levde dygdig, eller så brukte dygder da, som er egenskaper, personlige egenskaper, som er en egen persons si, holdninger da, til livet, så ville det gi valg som var rette. Og de dygdene som var sentrale i antikken er da mot, også vise mot, rettferdighet, måtehold og visdom. Og det var det som Sokrates oppfordret de greske borgerne til å utvise av ideal. Hvordan ville du reagert hvis noen forsøkte å fortelle deg at alt du tror du vet i virkeligheten ikke stemmer? Prøv å forestille deg en gruppe mennesker som hele livet har vært lenket fast til en mur dypt nede i en hule.
Alt de kan se skygger og skyggebilder på huleveggen framfor seg. Ville ikke de tro at skyggene var det eneste som virkelig eksisterer? Og hvis de hører ekko av stemmer og lyder, ville de ikke tro at det var skyggebildene på veggen som laget lydene? Tenk videre at en av disse fangene ble sluppet fri. Hvordan tror du han ville reagert hvis noen viste ham hva som lagde skyggebildene? At de ble laget av mennesker som bar på ulike statuer og figurer foran et stort bål? Ville han ikke tenkt at dette umulig kunne være sant? Ville han ikke blitt blendet av lyset fra bålet og forsøkt å flykte tilbake til skyggebildene og det vante mørket innerst i hulen? Hva tror du ville skje hvis noen i stedet tvang fangen videre oppover til åpningen av hulen? Ville ikke sollyset brent ham i øynene der ute? Tror du ikke det ville tatt tid før han kunne se noe som helst i det skarpe sollyset utenfor? Men så, litt etter litt, når han var blitt vant til lyset, ville han ikke etter hvert sett rundt seg på de virkelige trærne, de virkelige dyrene, og forstått at skyggebildene nede i hulen bare var upresise etterligninger av det han nå så foran seg? Ville han ikke også til slutt sett opp og forstått at det var solen som ga alt rundt ham liv, og var årsaken til at alt rundt ham kunne eksistere? Helt til slutt, forsøk å tenke deg hva fangen nå ville gjort. Etter at han endelig hadde sett sannheten med sine egne øyne, ville han ikke syntes synd på sine tidligere medfanger nede i hulen, og forsøkte å vende tilbake for å fortelle dem om verden utenfor? Men hvis han gjorde det, hva ville da skje? Hvis han forsøkte å fortelle fangene sannheten, ville de ikke tro at han løy, og si at både øynene og forstanden hans hadde blitt ødelagt? Hvis han forsøkte å befri dem med makt, ville de ikke protestert og til slutt tatt livet av denne plageånden for å få litt fred? Et annet spørsmål som grekerne stilte seg, det var hva det gode samfunn? Og når man da på en måte lever i disse polisene, så måtte man skape på en måte levedyktig samfunn da, hvor det fantes en moral, hvor alle fikk utnyttet sitt potensiale. Forskjellen mellom Aristoteles og Platon er at Platon han søker ideene. Han mener at ideene finnes, det de vi må strekke oss til. Mens Aristoteles han mer kan si, jordnær. Han forholder seg til det vi ser og det vi observerer. Og en virkelighet, det den vi ser og kan sanse. Begge to hadde et forsøk på å skape eller lage gode samfunn. Her ser du da det berømte bildet malt av Rafael i renessansen. Da Platon til venstre som skuer opp mot ideene, og Aristoteles, hans elev, som holder hånden nedover, som illustrerer at han stoler på sansene. På høyresiden ser du en byste av Aristoteles. Platon han hadde en tanke om staten, men den i hovedsak teoretisk. Det visdom, altså det å søke visdom, som på en måte det viktigste med Platons idealstat. Han sier noe sånn som at konger må bli filosofer, og filosofer må bli konger. Og han ser for seg da en sånn opplæring fra barneåra, en livslang utdanning der samfunnet sorteres etter hvert som man viser evner og talent. Og det han mener til slutt at samfunnet bestyres da gjennom visdom av det han kaller styrerne eller filosofene. Dygden som skal gjelde for soldater og kan si mer sivile ledere er mot, mens
de som da når kun første nivå da, som da skulle jobbe med håndverk, bønder, kjøpmenn, de skulle da utvise måtehold over det som var den etiske, altså moralen som de måtte utvise. Og da skapte man et perfekt samfunn ifølge Platon. Aristoteles, som da tar mer utgangspunkt i det som faktisk er, han gjorde undersøkelser rundt omkring i greske poliser, og så så han på ulike styresett, og så gjorde han opp en beslutning da, basert på de funnene han hadde. Da. Og da kommer han fram til at det beste samfunnet er liksom basert på den gylne middelveien. Det er et, han er skeptisk til ekstreme demokratiet, for det må kontrolleres. Så det han ender opp med er da det han kaller et moderat demokrati. Fordi han analyserer andre styreformer og sier noe sånn som at monarki kan lett utvikle seg til tyranni, hvor makten konsentreres om monarken. I et aristokrati så vil få mennesker, og kanskje de rikeste, dominere. I det ekstreme demokratiet så kan det fort bli at man selger sin stemme, og du kan si populistiske ledere vil på en måte vinne beslutninger, da, eller vinne gjennom på grunn av det. Så det han ønsker seg er da, kan si, kompetente, vise ledere som har bred støtte i befolkningen. Det er idealet til Aristoteles. Her ser dere Aristoteles gyldne middelvei, at dygden mot, den befinner seg midt imellom feighet og dumdristighet. Og når det gjelder eksempelvis måthold, så er det da ligger det i midten av det å frotse, eller det å askese eller sulte, det er heller ikke noe god dygd.